E3 2023 er avlyst. Men det betyr ikke at vi ikke kan benke oss foran skjermene, kaste penner og danse den årlige hype-dansen vår likevel. Summer Game Fest og en drøss av pressekonferanser har nemlig fylt tomrommet til den store messa, og vi skal få med oss de aller fleste av dem live på twitch.tv/levelupnord. Her er alle tidspunktene vi kommer til å være live. Torsdag 8. juni åpner Jeff Keighley med Jeff Keighleys Summer Game Fest med Jeff Keighley. Vi går live ca. 20.30 før konferansen starter 21.00. Rett etterpå setter vi over til Day of the Devs fra klokka 23, og avslutter med Devolver rundt midnatt. Lørdag 10. juni er det tid for årets koseligste konferanse med Wholesome Direct fra 18.00, direkte etterfulgt av Future Game Show. Den store Xbox-konferansen skjer søndag 11. juni fra 19.00, etterfulgt av en egen Starfield Showcase. Så etter et lite opphold er det tid for PC Gaming Show. Den siste konferansen vi skal dekke live er Ubisoft Forward, som starter 19.00 mandag 12. juni. Og etter det runder vi av det hele med en oppsummering av de største høydepunktene, og vår obligatoriske kåring av vinneren av nesten E3 med en storslått gullpenn-seremoni. Det er noen konferanser og streams vi ikke kommer til å dekke live. Der oppsummerer vi i stedet de største nyhetene mellom andre shows. Her ser du altså den fullstendige timeplanen. Vi håper du har lyst til å henge med oss underveis. Takk for at du så på. Finn fram 10 penner og en gullpenn, så ses vi på torsdag.